med Minecraft og nabogamers. Ja. Og det er lenge siden vi har vært her, men så er det Spike igjen. Jo. Og Spike. Og Zombie, det er henne, hønene våre. Kåre Kåkylling, han er greit. Og Bob Kåre er greit. Ja. Men Zombien der er det ikke greit. Og så er han en spider også. Ja. Her er full party, vet du. Er det det, ja? Fullt party. Enda Zombie, hallo. Jeg tror jeg skal lage meg en... Stian, har du armor? Jeg har en chestplate. Men ikke noe annet? Nei. Jeg tror jeg lager armor til oss. Ok, men jeg har 16. Ja, jeg har nok. Nå begynner jeg å bli dum her. Anders? Hæ? Har vi gitt KK Kylling et navn, altså liksom en name tag? Jeg vet ikke. Kanskje. Stian? Mm. Skal du... Ja, slapp av. Se her. Her, Stian. Yes, da er vi rustet opp og klare til å gå til. Ja. Jeg skal ikke name kyllingen. Da er det på tide å name han. Anders. Mm. Kåre Kåre Kylling skal få sett navn. Ja. Han skal vel hette det. Men det er fortsatt ingen som har funnet ut av K-en her, bortsett fra noen vi kjenner. Ja, vi sa det jo til noen også. Ja. Men vi har veldig lyst til å... Vi har veldig lyst til å prøve å finne ut, eller at folk der ute skal prøve å finne ut av hva det stender for. Så, ja. Er vi i KK-kjuling? Og så, vi burde ta dette. Farmen? Nei. Det er jo vokst som bare det her. Er det noen som følger meg på farmen? Ja, gjør du? Litt av og til. Så var det hesten min, Rudolf. Din egen nametag. Skal jeg lage en nametag til hesten din, Anders? Lage? Ja, eller liksom lage navn til hesten din. Sånn, ja. Det som han skulle hette. Hva skulle han... Nei, hva var det? Andrew? Andrew, ja. Bare gjør det, du. Sånn, da kommer vi med en Andrew og fester på hesten din. Ja. Sånn. Da har vi Rudolf og Andrew. Og KK Kylling, kaninene våre, må vi få tag i igjen. Jeg tar med meg en gullrod, og så stikker vi på kaninjakt. Vi har jo funnet ut da nå, hva som skjedde egentlig. Ja, Anders gikk med et feil, inn på denne her verden her med liksom en annen type... Men Stian, skal du stikke, du? Jeg skal se om jeg kan finne kaniner, da. Men vi hadde jo tenkt å mine. Ja, vi skal det. Det er tid. Sikker? Ja. Det ser jeg. Du har jo lyst til å mine hele tiden. Vi trenger det. Men nå, vi trenger kaniner. Nei. Jeg er ikke desperat. Jeg er sød og lodne. Ja, men det er kanskje koselig. Men det skulle ha vært sånn som i tekket, når du kan putte dyr på høyet og stikke med det. Dyr på høyet? Ja, hvis du høyre liker på en hare eller en skilpadde eller noe. Hvis du høyre liker på den, så tar du den på høyet, så kan du gå rundt med den. Ja, det er bare i noen versjoner. Ikke tekket classic eller noe sånt. Ok. Men nå er jeg klar. Til å mine? Ja. Det er jo en ubrukt iron pickaxe. Og et egg. Har vi egentlig mat? Eller, henne er klimat. Ja, vi holder på normal. Jeg lå sammen på det, ja. Så. Oi, sånn. Vi sammen, Anders. Der gjorde du en tabbe, Nell. Hva da? Du lå sammen på normal. Ja. Ah, ja.
Jeg får bare leve med det. Kanskje ikke du bare gjør leve med det? Nei. Det er jo akkurat derfor jeg sier annars, jeg gjør en staur TV. Ja, for du dør jo nesten hver jobb. For et hos! Jeg savner svart og weed. Weed, ja. Jeg savner svart, hvit, black and white, white and black. Er du som jeg hopper på farmen? Nei. Så Alec, når han var på besøk her i episode 11, så hoppet han, når han var rett på farmen. Ja, så gøy da. Kanskje jeg kan putte på litt noe over der? Putte på litt noe over der, var det det som var så gøy? Nei, du bare sa... Jeg så bare du dekket om her eller der. Det er med masse ting i kist og... Nei, så er det jo gøy. Stian, skal vi stikke nå? Ok, men nå går vi denne kista. Nå må jeg legge frem noen ting. Dette er det jacked potato. Jacked? Ja. Stemmer det? Ja. Hvorfor han? Bare er jacked potatoen din. Nei, stemmer baked potato. Hvorfor stemmer? Hvorfor ikke stemmer baked? Ja, jeg skal bare sjekke. Nei, er du på engelsk, tror du? Ja. UK eller US? Hæ? What? Jeg må få den her, eller nei? Ja, nå står det baked potato og cooked chicken. Jacked potato. Hva så hører du? Så må du jo ikke jacked potato. Ja. Oi, den farmen har utvidet seg noe skikkelig. Ja, den utvidet seg litt, kan du se. Litt? Ja. Du har noe også. Hæ? Og det er mer her. Jeg har noe mat. Er her? Det er mat. Men jeg må skaffe meg selv, men vi må jo prøve oss på Norges flagg igjen. Det er masse sau her i gården der. Hvilken gård? Den gården som heter Saugården, som jeg kalte den. For en av min farfar, onkel Sau, som bodde der. Ja vel. Altså, seriøs, har du aldri hørt om onkel Sau? Nei. Snakker onkel Sau. Ah, ja. Men Stian, vi trenger ikke mat. Gjør vi ikke, jacked potato? Ja. Trenger vi ikke bare jacked potato? Nei, får jeg ikke det. Men det som er deilig nå er at nå kan vi i det minste bare sprade rundt som vi vil her. I stedet for å hoppe på blokket og tryne som noen galninger. Hva mener du med det? Forrige serie. Å ja. Med himla hesselbønne og pizza, mediumstekt pizza og favorittchips og... Ostepopp med det. Ostepopp? Jeg kan ikke løpe nå, så jeg er litt mad. Nom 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 nom. Så var det. Carrot and a stick. Carrot and a stick. Kaster egg på det. Men det gjør ikke noe vondt. Å, et egg. Det skal du få vondt av. Nei. Det fikk vondt av. Jeg fikk ikke vondt av noe egg, gjorde du? Nei. Det kom rett foran deg. Kastet du? Ja. Henne skal vi mene. Du mener her, henne. Ja, men det er ikke noe cave her. Du så noen plasser som dette her ble, det var cave. Det heter jeg tett. Styrt logikk fungerer alltid. Delvis. Galeri. Delvis. Delvis, ja. Og det vil si mange prosent. Det vil si at forholdet mellom å få feil når det gjelder stierne er 1-9. Ja. Er det Bob Kåre oppe her? Må komme da, vet du. Men det er noen Bob Kåre oppe her, som ja. Betyr at det er... Kom her, flesk. Jeg fikk mushroom. Mest til det ordet. Å nei! Det er jo annet. Nei.
Du drepte han, ja. Jeg vet det. Ja. Og jeg vil ha flesk. En fleskebønne. Jeg digger noe flesk. Hallo. Hva er det? Det er bare Mira som syns det. Ja. Åh, fleskebønne. Se, nå begynner du å gjøre meg flesk. Fleskedudel. It is very good fleskedudel. Det er bare rå flesk. Nei. Jo. Det er flesk. Ja, flesk. Nei, det er karbonflesk. Ja. Altså, karbon med flesk inni. Ja, jeg vet det. Mm. Men det er ekkelt for deg. Har du flow med? Nei. Er jeg er 70 meter bak deg. Er du 70 meter? Ja. Ja, du er faktisk det. Det var sånn 70 blokker bak meg. Med flesk. Dette her ble fra mine tur til flesketur. Ja, for det har gått 3 minutter. Er det? Ja. Det var det jeg sa. Vi fikk ikke tid. Nei, men da får vi mine neste blodet. Det var ja, vi får ha 20, vet du. Dere bare hent noen kanoner. Ja, sorry da. Vet vi veien hjem nå, Stian? Hæ? Vet vi veien hjem nå? Ja. Sikker. Mm, vi må bare gå tilbake, så må vi snu i en sving der henne. Gå tilbake og snu i en sving. Det forteller mye. Det her? Da-da-da-da! Han ser veldig lyd nå, da. Altså, kommer du ned her, så innser du at han ikke er langt ned. Nei. Du har ikke gått langs magien. Jo. Få se, her kommer du sitt fjell. Ja, her er fjellet der igjen oppe. Da. Oi, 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 oi! Flyging! Ja, det gikk langt. Sånn. Oi! Der er en sau. Er det bjørne? Nei. Der er det hjerne. Og der er fleske som vi slo ned. Nei, det er mer flesk her. Å, flesketuren! Jeg har ikke halvt liv. Det er et halvt liv. Ja, men jeg spiser flesk, så det er en greie. Rått. Ja. Se her du! Vi tar en tur inn her og se. Dinosaur-toget! Hva er dinosaur-toget? Ser du ikke på barnetv? Nei, jeg ser ikke på barnetv. Det gjør du tydeligvis. Nei, det var noe som gikk på Disney Junior for den her enn så siden. Ikke løp så lenge. Se, når jeg graver ned her, så kommer jeg til en cave. Nei, men vi kan godt gjøre det. Jeg har gjort det før. Husker du om vi fant det også? Da fant vi diamanter. Nå fant vi grus. Nå. Ikke du torches? Bare tok over. Bare, nei, der gikk for teit. Ja. Bare vent og se her når vi kommer ned. Kommer vi? Jeg skal ned til en cave. Eller bedre også. Her er hjernen du kan ta. Nå er det ikke å stoppe. Jeg skal finne en gruve bak dette hjernet her. Nei. Det gjorde du i hvert fall ikke. Jeg har gjort det før. Vi ser hvordan levelene er på 35, ja. Nå går det her. Vi var jo på et fjell, tross. Var vi da? Mhm. Ja, men vi gjør ikke noe mer enn liten køyel. Men går det her ferdig? Hæ? Ja, jeg vet det. Se her da. Åhå! Åhå! Hå! Hvis vi finner... Oi. Hvis vi finner diamonds her. Da
Det var jeg som var inna. Det var meg som fant denne plassen. Ja, men jeg var inna. Ja, men det er slutten på episoden da. Ja, så vi får fortsette med diamond-skravering her. Ja. I neste episode. Ja. Men da ses vi inna i neste episode da. Ja. Hadde. Hadde.